Gode president. Ytringsfrihet, det er en fundamental individuell rettighet og er avgjørende for samfunnsutviklingen, rettsstaten og demokratiet. Mediene er en helt uunnværlig del i den infrastrukturen som skal være rundt ytringsfriheten. I en kompleks medieverden er det viktig at vi kan skille mellom meninger, fakta, mellom redaksjonelt og kommersielt innhold. Ikke minst for at vi skal kunne avsløre falske nyheter. Og det er det jeg vil snakke litt om her. Falske nyheter, eller fake news, som vi fikk høre fra USA, og konspirasjonsteorier florerer på digitale og ikke redaktørstyrte plattformer. Trollfabrikker sprer falske nyheter i den hensikt å påvirke og destabilisere samfunn, og ikke minst påvirke valg. Det er en ting som kan løse en del av dette, det er et grenseoverskridende samarbeid for å finne løsninger på desinformasjon, og ikke minst å skattlegge blant annet Google og Facebook, som er nevnt her. Dette jobber EU med, og la meg nevne et par initiativer i EU-regi som er knyttet opp mot å bekjempe falske nyheter. De har laget en handlingsplan for å møte desinformasjon, en såkalt action plan to step up efforts to counter disinformation. Her nevnes blant annet eksplisitt hvordan man kan samarbeide, men ikke minst øve press på sosiale medier. Et annet område som EU tok tak i, det var hvordan man kan jobbe aktivt med å kartlegge aktører som driver desinformasjon. Og både akademia og byråkrater i EU har jobbet sammen med å opprette The European Digital Media Observatory, EDMO. De startet arbeidet sitt i fjor. Desinformasjon og villedende spredning av informasjon er og vil alltid være en utfordring. Vi ser det ikke minst under pandemien. Der er vi også ekstra sårbare for kommunikasjon, og ikke minst kommunikasjon som har til hensikt å undergrave myndighetenes budskap. Vi ser nå at sosiale medier begynner å ta det på alvor, særlig fakta og nyheter. Og vi følger med at innlegg på Facebook og Twitter i etterkant av det amerikanske presidentvalget nå flagger innlegg. Vi ser også at dette har fått konsekvenser for den avgåtte presidenten. Høyre mener at veien ut av dette er et internasjonalt forpliktende samarbeid. Det er et tett samarbeid med EU som vil styrke arbeidet mot falske nyheter og å kunne skattlegge aktører.